Tilbake på Island, perfekt sommervær, 12 grader og overskyet. Hvordan er det å være tilbake? Ja, det er veldig deilig. Jeg har fått en fin bane jeg spiller på, fin stadion, så ja, det blir bra. Oppladningen, sånn at vi har kommet fra to seire, hvor godt det er å ta med seg det når man møter et fysisk hardt lag her? Ja, det gir godt selvtillit. Jeg vinner to på det, og vi, jeg håper at vi tar det med oss i den kampen her. Så det blir spennende, det er veldig fysisk, og det blir en veldig, hva sier man, brytekamp. Så ja, det blir spennende. Du er vel den som, bortsett fra analyseteamet, kjenner best til Hafnarfjord her. Hva slags type lag er vi møter, som, annet enn fysisk da? Ja, det er, hva sier man, mainly that. Ja, det er fysisk, og, ja, men det har også veldig mye erfaring. Det her er mange spillere som har vært bort i Europa og spilt i gode liger. Så ja, det her er erfaring, og det blir spennende. En av de med stor erfaring, det er Mathias Wilhelmsson. Hvordan blir det å møte en av dine beste venner her? Ja, det blir litt spesielt, men jeg gleder meg til litt brytekamp med han også. Og så, vi har fått prøvd matta her. Fantastisk gressbane, men litt høyt gress. Hva gjør det? Ja, det er litt høyt. Jeg tror det er beskjed fra Matti. Det må bli litt høyt. Nei, men ja, den er fin. Vi har trent på den i dag, og den føles bra. Bra gress, og ja, det blir en bra kamp i morgen. Og til slutt, vanligvis så ville vi jo sagt at det har vært minst skårende mål for bortemålsregelen, men den finnes ikke lenger. Hva er et godt resultat her i morgen? Ja, bare ta med oss en seier, så blir det bra.